Ja. Hei hei, mitt navn Levi Jensen, og vi kommer ifra Levi's Ministry, og vi reiser rundt hele Norges land, og så forkynner vi evangeliet, for alle trenger Guds ord, forstår du. Så vi jo veldig friske der, vi bare leverer, og vi ser tegn og under, uansett vi Så jeg bare ønsker deg velkommen til å bare følge vårt på kamera. Og jeg håper at du tar imot Jesus med det du ser nå, for at dette her en iver. Du skjønner meg og hun jeg jobber sammen med, Heidi. Vi har en brand i våre hjerter, det ser på vår logo. Det fire, altså heart in fire heter det. Og det ingen andre som følger vårt, for de har ikke den branden, forstår du. Halleluja. Og vi passer ikke inn andre steder, for vi lever i endetiden, og den branden må til for å vekke folket. Det menighet der rundt vår som sover. Når vei og Heidi ute, reiser rundt i byene, så alle menighetene, de her vekk. Vi ser ikke noen kristne blant oss. Så jeg tror at det bare vi som inntar landet på den måten som vi gjør. Amen. Men vi ærer Herren for det han som har gitt oss den salvelsen her på ham. Amen. Så du er hjertelig velkommen. Jeg håper du også på vei til himmelen, sånn som oss. Og hvis ikke, så må du bare ta imot Jesus. Be om tilgivelse for alle dine synder, forstår du. For Jesus kommer snart igjen. Halleluja. Amen. Amen. Og så tar vi byen her. Nå tar vi byen. Nå vi i Kodal. Nå vi i Kodal. Ja. Hei, hei alle sammen. Mitt navn Levi, og vi kommer ifra Levis Ministry. Vi reiser rundt i hele Norge for å komme med en gladmelding. Og det handler om det at det Jesus Kristus som elsker oss alle sammen. Halleluja. Og jeg vil bare si det, at i denne tida her så vi veldig stresset alle sammen, og vi handler store gaver. Og prøver å få til en veldig herlig jul, og det veldig fint. Men det jeg vil si det at det en julegave som dere ikke har sett ennå, og det en julegave som Gud har gitt. Og det ingen som klarer å matche den julegave som Gud har gitt menneskene, og det Jesus Kristus. Han født. Jesus Kristus, han født utenfor. Har det til deg. Jesus lever, og han elsker deg. Og du elsker ikke Jesus, fordi at den som ikke har med Herren å gjøre, den som ikke har fred, har et djevelens natur i seg. Og det her jeg sier nå, en sannhet. Fordi, og da ser vi det, hva som er sannhet er jo det, at Satan hater Jesus og Gud. Og det gjør du også, for du har djevelens natur, og du kan ikke bøye deg for Jesus Kristus. Men det forandrer ikke Gud, det forandrer ikke Jesus. Han elsker deg like mye for det. Og det ingen som kan matche den kjærligheten som Jesus viste da han ble født, og han døde på korset for deg, forstår du. Og det Jesus Kristus, det han som lever. Jesus kom ikke til denne verden for å dømme den, men han kom for å frelse den. Halleluja! Amen. Det et valg du må ta. Det Jesus Kristus, og du omvend deg. Bli frelst og født på meg, så du er kommet på vei til himmelen, når du forlater denne planeten her. Jeg må si til deg, det er ingen av oss som har noe garanti for hvor lenge vi skal leve. Så du har kanskje drøyd med spørsmålet om å ta imot Jesus i hele ditt liv. En dag så skjer at du ikke våkner, og da blir du her på denne planeten her. Men du vil slå opp dine øyne i helvete, fordi du ikke tok imot Jesus. Jeg må si deg det, at du har ditt valg, og du må velge Jesus. Halleluja. Og det veldig enkelt, og det gratis, forstår du? Fordi at Jesus betalte prisen på korset. Halleluja. Så det bare å ta imot han, og det godt. Det bare kjærlighet og glede, alt sammen. Halleluja. Og det så godt. Du skjønner det at du som ikke har Jesus i hjertet ditt, du lever under forbannelse. Og det Satans verk. Og det ikke nødvendig, det skjønner du. Fordi at den forbannelsen tok Jesus på korset. Halleluja! Så det veldig godt bare. Bare ta i dette her imot oss, og ta imot Jesus nå. Han står der med åpne armer til deg. Han elsker deg. Amen. Det mest skjønneste han har sett er deg, vet du. Halleluja! Han elsker deg. Amen! Da bare ta imot han. Halleluja! Kan du tenke deg når Jesus hang på korset? Halleluja! Så det var derfor han holdt ut alle smertene. For han så han hadde en datter å vinne. Han hadde en sønn å vinne. Det var derfor han holdt Halleluja, ut smertene. Jesus. Det var derfor han kunne reise ned til helvete og frata Satan nøklene. For han hadde deg han kunne vinne. Halleluja!
så bøy ditt steinharde hjerte. Bøy deg for Herren, ta imot han denne jula her. Takk Jesus for denne jula her. For det er han som vi feirer, sant? Det er jula. Amen. Jesus elsker deg. Halleluja. Amen. Amen.